Dette er en podcast fra Liverpool supporterklubb Norge. Dette er en Dokumentar. Jeg heter Mari Lunde, og jeg flyttet til Liverpool høsten 2010. Det var en ganske annerledes tid. Det var enda flere år til nye mainstand skulle bygges ut. Kjøpesenteret Liverpool One var fortsatt skinnende nytt, og for min egen del så brukte jeg nesten hvert ledige minutt på Flanagan's Apple i Matthew Street. Og å få tak i kampbilletter, det var kjempelett. Jeg møtte opp på billettkontoret en halvtime før avspark og spurte Luka om det var noen spares, og det var det, uten unntak, alltid. Så sånn sett var høsten 2010 en genial tid å flytte til Liverpool på. Da det hjalp meg å bygge opp poenger på mitt medlemskort, men sportslig sett så var det innmari lite å juble hurra for. For Liverpool var elendige. Stemningen på tribunen var negativ, og på styrerommet satt to amerikanere som mislikte hverandre nesten like mye som supporterne mislikte dem. For å gjøre vondt verre så hadde Rafa Benitez pakket kofferten og forlatt Merseyside før sommeren. Eller det stemmer faktisk ikke helt. Selv 10 år senere så bor fortsatt Benitez på Merseyside, nærmere bestemt i Caldy på Wirral, men han var ferdig i dugouten på Anfield. Og inn kom en ganske annen type med fortid i blant annet norske Viking og svenske Malmö, men problemene i Liverpool, de startet lenge før Roy Hodgson ble presentert som manager den 1. juli 2010. There were a lot of opportunities for local people to buy Liverpool, and they didn't. So it turned out it was either going to be Tom and George or the Sheikh of Dubai. Compared to any other alternative this club had, we are the perfect new custodians of this franchise. Den 6. februar 2007 skiftet eierskapet av Liverpool Football Club hender. Den populære eieren, David Moyes, måtte trå til side da han manglet økonomien til å ta Liverpool til et nytt nivå og til å konkurrere med lag som Chelsea og Manchester United. Inn kom Tom Hicks og George Gillette. De to amerikanske forretningsmennene hadde minimal kjennskap til engelsk fotball, men Hicks eide allerede 2 sportsklubber, ishockeylaget Dallas Stars og baseballklubben Texas Rangers. Gillette hadde på sin side involvert seg stort i vinteridrett ved å investere i et skianlegg i Vale, som gjorde det til et av de ledende skisentrene i verden. Han var også grunnlegger av Booth Creek Management Corporation, som var et firma som styrte ishockeylaget Montreal Canadiens. Det var mildt sagt ukjent grunn de trådde ut på da de byttet ut is med gress. Ordene de brukte på de første pressekonferansene viste hvor mye de hadde å lære, men de kom med viktige lovnader. Om 60 dager skulle spaden i jorda. Det skulle bygges en ny, hypermoderne stadion i Stanley Park. Og overtakelsen skulle ikke bli sånn som med Glacier-familien som eide Manchester United. Klubben skulle ikke brukes til å refinansiere lånet deres. Det skar seg fort. That comes really early, things not being right with Hicks and Gillette. Det sier Neil Atkinson, som i dag kjenner fra podcasten The Anfield Wrap, men som på den tiden var svært delaktig i utviklingen av supporterunionen Spirit of Shankly. Benitez makes it crystal clear he's deeply unhappy with the processes that are underpinning how the club's being run in the summer of 2007. He does it immediately after the Champions League final. And the response to that from the football club immediately made you feel as though things weren't quite right. And I think that a lot of this, a big part of this is it's a little bit about an administrative conversation, like literally the processes and how the club was being run. And then within that, you end up sort of having a realisation that there's been commitments made, that the line around, you only get to sell the family silver once comes back to haunt people because it becomes relatively clear relatively quickly that the best reading of the people that Liverpool have sold the family silver to is that they've done it all on leveraged and borrowed money at a time of global crisis around leveraged and borrowed money. And the worst reading is that they were people who weren't, for a variety of reasons, fit to arguably run any football club, but especially to run one like Liverpool Football Club, both in terms of
the temperament, their outlooks, and also the financial background that they had, that none of those things really tallied with what the club needed at that time, and that when that family silver had been sold, it was a profound error, the people to whom it was sold, and the rationale behind it, and that it was going to be a long road back from that sort of stage. So I think that stems very, very early indeed. Under ett år etter at Hicks og Gillette hadde fått nøklene til portene på Anfield, mobiliserte supporterne seg. In 2000, and by the time we get to the sort of the December of 2007, moving into the January of 2008, there's increased sort of supporter meetings both online and then in person. There's surveys which we were running and sort of seeing how clear the dissatisfaction was. Den 31. januar 2008 ble det første møtet holdt på puben Siden en regntung vinterdag. Bare 10 dager tidligere hadde supporterne på The Cop sunget You Lying Bastards, Get Out of Our Club i en ligakamp mot Aston Villa. De var rasende over nyheten om at de nye eierne forsøkte å refinansiere lånet sitt ved å putte 350 millioner pund i gjeld på Liverpool FC. En enkel oversikt over hvordan amerikanerne hadde strukturert lånet sitt ble sirkulert blant de fremmøtte på Siden den kvelden, og en etter en så forstod de alvoret i situasjonen. Og supporterunionen Spirit of Shankly var født. Dager, måneder og år med aktivisme startet. It's crackers really to stop to think about it, because like 07, 08 was, a lot of it was fundamentally unpleasant, because there was this sort of schism around the idea of protest, who should protest, who shouldn't, when you should protest, when you shouldn't, what was an appropriate place to protest. All of that was and is sort of a really live issue for people. Not least because I think the seriousness of what was unfolding just took a lot of time for people to entirely realise, and that's not being sort of patronising, because I think it's fine that there's a lot of people for whom they just want to go to the match. They just want to go to the match and they want to watch the football and they want to support Liverpool and they want to come home. They don't have to think about all this stuff. I think what sometimes gets forgotten is that there's people who were involved in all of that stuff for whom that is also true, but they felt they had to do something. And I think that's a double-edged sword. There's the people who are actively looking to protest, who are saying, why aren't you coming and getting involved, to people who aren't. But then there's the people who aren't going effectively, you're ruining the match for me, why are you doing this, don't do this. And it isn't fun. I think if you speak to anybody who's ever had to be part of an organisation or a movement to deal with issues at a football club, at our core, the vast majority of people, full stop, just want to be able to go to a football match and watch that and support a team and go to the aways and have a great time. It's when it becomes clear that there's a real impediment to that, and that actually, to an extent, certainly the future in a productive sense of the football club's under threat. Den 23. februar 2008 tok Liverpool imot Middlesbrough på Anfield. Ryktet hadde spredt seg om at Tom Hicks Jr., en av Hicks sine sønner, var til stede på kampen. Etter at Fernando Torres hadde skåret hat-trick og Liverpool hadde vunnet 3-2, ble mange supportere stående igjen og synge protestsanger. Kanskje fikk ikke Hicks Jr. med seg at ropene var rettet mot han og hans far, eller kanskje han bare var litt mindre intelligent, eller ekstremt modig. For en time etter kampen valset Tom Hicks Jr. inn på Siden. Puben som regnes som Liverpool Football Clubs fødested, og puben hvor Spirit of Shankly hadde blitt til 3 uker tidligere. Alle som har vært på fotballkamp på Anfield vet hvordan stemningen på puben i 10 minutter. Det smekkfullt, alkoholen flyter. De lokale supporterne skiller seg tydelig fra tilreisende supportere i bekledning, men ingen skilte seg ut, sånn som Junior. Dresskledd, med livvakter og feit Texas-aksent. Ordet spredte seg som ild i tørt gress inne på det svære skjenkestedet. At Tom Hicks Jr., Tom Hicks sin sønn, i den mellomste baren. Og fair play til Junior. Han ville prate, han ville svare på spørsmål, og de kom i mangfold. Men etter hvert gikk humring og forundring over i irritasjon. Stemningen ble mer og mer amper, og etter hvert ljomet de snart velkjente ropene gjennom lokalene. You greedy bastards, get out of our club. Og en spesiell for dagen. You lying bastard, get out of our pub. Junior skjønte nok at stemningen hadde snudd, men så fikk han en øl helt over seg, bare sånn for å understreke det. Da livvaktene hjalp han ut av lokalet, ble han spyttet etter. Da han endelig kom seg ut på Walton Breck Road, hoppet han inn i en ventende bil og forsvant langt fra L4.
Men det var ikke siste gang han skulle havne i clinch med de lokale. Anyways, en av grunnene til at David Moyes måtte selge klubben var en inflasjon i stålprisene som gjorde at Scouseren ikke hadde økonomien til å finansiere byggingen av en ny stadion i Stanley Park. Liverpool Football Club ville henge med i tiden og la planer om en ny stadion på starten av 2000-tallet. Liverpool ble blant annet kontaktet av kommunen som ønsket at de skulle bygge en ny stadion nede ved elva, der hvor Echo Arena står den dag, M&S Bank Arena heter det i dag, men Echo Arena for alltid. Men det var ikke plass til en stor nok stadion, så klubben takket nei til tilbudet. De første tegningene ble laget og godkjent i 2003 for en stadion som skulle stå ferdig i 2006. Stadion skulle bestå av 4 isolerte tribuner, men dekkes av samme tak. The Cop skulle videreføres som en enkeltstående tribune på den ene kortsiden. Men pengene de uteble. Det ble et gjentagende problem, men Hicks og Gillette insisterte på at de skulle gjøre noe med det. Da de ble presentert som nye eiere, kom de også med utsagnene som skulle hjemsøke dem. The shovel needs to be in the ground here in the next, 60 days or so? Yeah, more or less, yeah. And we would intend to follow that, and I think you'll see the beginning of a great big swimming pool being dug out in Stanley Park here relatively soon. We are fully supportive of the Stanley Park development plan and of the building of a facility that we hope will be the greatest facility in this sport. Men Stanley Park ble liggende rimelig uberørt, lenge. Amerikanerne var ikke fornøyd med tegningene fra 2003, og bestilte et nytt, mer storslått og moderne design fra arkitektfirmaet HKS fra. En av oppjusteringene de ville ha var VIP-bokser under jorden, med heiser opp til setene på tribunen. Det var en idé som først hadde blitt presentert av president George W. Bush, da han var deleier i baseballaget Texas Rangers, laget som Tom Hicks tok over. Carlsberg var interessert i en sponsoravtale, og navnet Carlsberg Anfield ble foreslått. På tegningene hadde stadion glasshjørner, som skulle gjøre det mulig å stå på utsiden og se inn. I juni 2007 var de nye planene klare og godkjente for en stadion med 60 000 seter. Og amerikanerne hadde planer om å legge inn enda en byggesøknad, mens arbeidet foregikk på stadion, for å utvide til 76 000 seter innen 2010. Men cowboyene satt ingen spade i jorda. Det lot seg ikke gjennomføre, da stadion de hadde designet var for dyr. Den 21. april 2008 ble en melding delt på Liverpool-relaterte fanforumer og nettsider. Da de kom til Liverpool, fortalte de oss at de skulle ha en spade i jorda innen 60 dager. Det finnes sikkert en helt god grunn til at det ikke har skjedd, stod det i den spydige teksten forfattet av medlemmer fra Spirit of Shankly. Jepp, de har gjort sitt beste for Liverpool Football Club, og hvis vi bare kunne støttet dem, vil vi snart befinne oss på topp igjen. Vel, vi kan gjøre mer enn å støtte dem. Vi putter en spade i jorda for dem i kveld i Stanley Park. Rundt 50 menn møtte opp med spader, hakker, trillebårer, bannere og refleksvester. ITV Sport var til stede og dokumenterte den sarkastiske gravingen. Samtidig som mange spekulerte i at eierne ikke var i stand til å finansiere Stanley Park-prosjektet, hadde også Everton flytteplaner. De blå vurderte blant annet å flytte til Kirby, men møtte stor motstand blant sine egne fans. Media spekulerte i om de to lagene skulle gå sammen om å bygge en ny storstue. Warren Bradley, leder for bystyret i Liverpool, mente at alt lå til rette for at de to lagene kunne dele stadion. Men Liverpool FC har alltid benektet at dette var en mulighet. Arkitektene fra Dallas lagde nye tegninger med blant annet en mindre parkeringsplass under stadion. Stadions bredde, lengde og høyde ble også redusert med flere meter. Takåpningen ble mindre og annerledes designet, og planene om en terrasse for publikum på taket av The Cop, de planene ble vraket. Kommunens planleggingskomité behandlet den nye søknaden om byggetillatelse den 6. mai 2008 og godkjente den. Den 19. juni ble en fullstendig byggetillatelse godkjent, og klubben ga instruks til entreprenøren om å sette i gang forberedende arbeid. Vi har arbeidet veldig hardt over de siste 6 månedene for å få på plass alle detaljer, men dette er det første håndgripelige beviset på at den nye LFC Stadium vil bli bygget, sa George Gillette til Liverpools offisielle hjemmeside. Stadiondesignet er unikt og vil bli gjenkjent over hele verden som stadion til Liverpool FC. Det innbefatter et The Cop som vil ha plass til 18 000 fans, og vi håper at det vil bli like mye lyd inne på stadion og ha en atmosfære som det nå er på Anfield. I slutten av august 2008 kom de første rapportene om at Tom Hicks og George Gillette ikke hadde store nok økonomiske muskler til å få i gang en byggestart som var planlagt i slutten av september. Amerikanerne skyldte på finanskrisen, men mente at planen fortsatt var at det skulle bygges. Men en kilde nær byggeprosjektet fortalte lokalavisen Liverpool Echo at klubben ikke hadde penger, og at man måtte forberede seg på en lang utsettelse,
eller at det ikke skulle skje i det hele tatt. Over 10 år senere så sitter vi jo her med fasiten, og den sier jo da at stadion Hicks og Gillette lovet at de skulle reise, aldri ble bygd. Demonstrasjoner fortsatte før, under og etter kamper. There was a few sort of quite specific instances. There was the spade in the grounds in Stanley Park that we did. There's some stuff that happens around some of the European games, a little bit in that as well, just to sort of put that over whilst the high profile cameras were around. There was a bit of a kick off the day of the Havant and Waterlooville game, and there was people looking to sort of protest there. There was a couple of marches around that. In 2008, when I was no longer part of Spirit of Shankly, there was a march the morning we beat Manchester United. I think that's in September or October of 2008, and I went on the march that day on that one, and that game is a 12:30 kick-off, so that march takes place at about 11:30. So even in 08-09, the backdrop of this is that there is still dissatisfaction around the ownership, even whilst the team on the pitch, in conjunction with the manager, are performing ever so well. Før kampen mot Manchester United i september 2008 gikk tusenvis av supportere i demonstrasjonstog fra Liverpool FC Supporters Club nedover Lower Brack Road og til stadion. George Gillette var til stede på stadion og arrangerte et møte med Spirit of Shankly. De møttes på Anfield, og Gillette insisterte på at klubben ikke slet økonomisk, i hvert fall ikke noe mer enn andre fotballklubber. Kommunikasjonen mellom mennene på topp, altså eierne, og Ian Ayre, Rick Parry og Rafa Benitez, var for dårlig, det innrømmet han. Samtalen ledet ingen vei, men den ene halvdelen av eierskapet fikk i hvert fall vite hvor skapet sto fra supporternes side. De ville ha han vekk. Og hvis han ikke fikk høre det i det private møtet, fikk han i hvert fall høre det fra de 4000 stemmene i demonstrasjonstoget, og fra 40 000 stemmer på tribunen. Aktivismen ble etter hvert kreativ og ikke minst interaktiv. Innboksen til flere bankansatte ved Royal Bank of Scotland ble for eksempel oversvømt av tusenvis av e-poster fra supportere som ville hindre amerikanerne i å ta et større lån. Daværende Premier League-sjef Richard Scudamore ble også offer for en e-postkampanje, hvor supporterne ble oppmuntret til å sende han en mail forfattet av Spirit of Shankly. For før en klubb bytter hender, så foretar alltid Premier League en undersøkelse av den potensielle kjøperen for å se om de er fit and proper til å overta klubben. I mailen forklarte avsenderne hvorfor Tom og George ikke falt innenfor den kategorien. En kveld i januar 2010 sendte Spirit of Shankly-medlem Steve Horner en mail med sitater fra en kritisk artikkel han leste i Liverpool Echo. Mailen ble sendt til Tom Hicks, George Gillette og Tom Hicks Jr. Og den traff tydelig en nerve i Tom Hicks Jr., som svarte umiddelbart. Idiot, sto det i svaret. Da en sjokkert Horner spurte om en kommentar til artikkelen, mistet Hicks Jr. fatningen fullstendig. Blow me, fuckface, go to hell, I'm sick of you. Klokken var 03:40 i Texas, og Hicks Jr. gjorde sin del av jobben for å ivareta den iskalde fronten mellom supportere og eiere. Da sola sto opp i Lone Star State noen timer senere, hadde den komiske, men hårreisende e-mailutvekslingen blitt spredt over internettet. På kvelden, Texas-tid, kom en kort beklagelse til Horner, men det hjalp veldig lite. Avisene i Storbritannia hadde for lengst funnet veien til butikkene, og nettavisene koste seg med Hicks Jr.'s ord i fete overskrifter. Tom Hicks Jr. sa fra seg sin plass i styret. Budskapet gikk til slutt igjennom. I april 2010 ble det klart at Hicks og Gillette var villige til å selge klubben. Martin Brawson ble ansatt som uavhengig styreformann, mannen som fikk i oppgave å finne nye eiere til klubben. Sammen med han i styret satt de to eierne, samt Ian Ayre og Christian Purslow. Eierskapet og den økonomiske situasjonen hadde gjort managerjobben uholdbar for Rafa Benitez. Den 3. juni kom bekreftelsen på at Rafa hadde forlatt klubben. I think Benitez leaving sort of crosses a lot of what by that point were strange sort of factions within the Liverpool support. I think a lot of people were devastated, and I think that the people who were devastated were far more devastated than the people who were pleased were pleased. I think that that's a really sort of important part of the Benitez conversation, that people who decided they didn't like him in a really
didn't like him in a really sort of two-dimensional way, whereas the people who loved him deeply. And I think that was always part of why it was a particularly fraught time. And again, an aspect of that was down to there were some people who would just like Liverpool to play a bit better, wish the manager would stop kicking off at the ownership, wish that things were just a tiny little bit better and just wanted to go home and forget about it. And one of the things that Benitez was doing was he was stopping that from happening. You couldn't have the fresh start where you could not think about it whilst Benitez was still in charge. So the people for whom they wanted to be able to just wipe the whiteboard clean, that was what Benitez go and help them do, and help them just literally be able to just focus on the football and not think about all the other things. For the people for whom Benitez was as important as he was, a lot of that, not all of it, but a lot of that came to the feeling that he was fighting for the soul of the club. The extent to which that's true, in hindsight, it's perhaps lessened a tiny little bit, but on the whole, you can make an argument that Benitez was on the side of the Angels through a lot of this, and that's part of the reason why he was loved by those who loved him. It was a genuine sort of affection that still maintains to this day. It's interesting that you actually look through Benitez's career. You know, he ends up in a very, very, very similar position with Newcastle United now as well, where there's still an unbelievable amount of affection for him, because whether or not it's a projection, both by the people themselves, but also by Benitez, but he very much comes across as the man who cares about the football, and other people come across as the people who don't care about the football. And I think that's at the core of Benitez. I think it's almost in a sense what makes him a little bit difficult, what probably makes him tough to work with, is that he's so focused on what's going to happen for him on the pitch in the short, medium and long term, and he's not prepared. He's prepared to work within frameworks, but he's not prepared to accept second best within those frameworks, is I think the best way to sort of look at it. And the day Benitez left was deeply, deeply sad, and it was coming, it was on the cards, there was no escape from it, but it was deeply, deeply sad. And I think it's something which, you know, even now it will be amongst the sort of the saddest moments I've had supporting Liverpool, because it did genuinely feel like the end of something, and there was this person that you were prepared to follow to the very ends of the earth, and the loss of that person was significant, not least because you didn't know what was coming next and what its capability would be. Liverpool har tatt sitt første steg ut av mørket, sto det i The Guardian, da det ble klart hvilken mann som hadde blitt ansatt for å ta over jobben etter Rafa. Roy Hodgson var sett på som en hedersmann på fotballøya. Da han skrev under kontrakten for Liverpool, hadde han allerede vært i manageryrket i nesten 35 år. Bare 50 dager tidligere hadde han tatt Fulham til en finale i Europaligaen, hvor de tapte for Atletico Madrid, og han ble kåret til årets manager av League Managers Association. Liverpool hadde selv blitt slått ut av Atletico i turneringens semifinale. Hodgson hadde erfaring. På CV-en hans, ifølge Wikipedia, sto det i kronologisk rekkefølge: Halmstad, Bristol City, Oddevold, Ørebro, Malmö, Neuchâtel Xamax, Sveits, Inter Milan, Blackburn Rovers, Inter Milan, Grasshoppers, København, Udinese, De Forente Arabiske Emirater, Viking, Finland og Fulham. Han hadde vunnet ligatitler i Sverige og Danmark, og tatt landslaget til Sveits til både VM- og EM-sluttspill. Men det var kun ett lag på lista som kunne nærme seg noe av Liverpools størrelse, nemlig Inter Milan. Der hadde han hatt spillere som Roberto Carlos og Paul Ince, men laget han tok over i 1995 hadde blitt en middelhavsvarer. I de 2 sesongene i Milano klarte han å heve nivået noe, og tok laget til en 7. og en 3. plass. Entusiasmen fra supporterne var ikke enorm, men den var heller ikke negativ. Det var et ønske om at han skulle lykkes, for lykkes Roy Hodgson, så lykkes jo Liverpool FC. People wanted to give Hodgson a bit more of a chance than is now perceived. For me, there's a few sort of key moments really around Hodgson. You can now have a running joke as to who felt he had to go first and when. You know, like the idea that the earlier was the cooler point to call it. I'm not really like that, but there was so much of the way in which he acted and the business that the club was doing on the one hand, and then on the other hand, the performances and results. For me, it was crystal clear, and I mean crystal clear, and it's worth so much of this stuff. A lot of the battles are all proxy battles. You were just sick of people being gobshites. Et par dager inn i det nye vervet var det meste rosenrødt. Hodgson støttet supporterne. Jeg kan forstå de ønskene som supporterne har. De ønsker det beste for Liverpool, sa han til Daily Telegraph om protesten som foregikk mot eierne.
I will take whatever comes in that respect, but my aim quite simply is to work for the club, to work for the people of Liverpool, to try and help the football team to win football matches, and the actual ownership of the club is going to be something which is above my head at all times, and it's not something which particularly bothers me. Enn så lenge var supportere og manager på samme side, selv om Liverpool gikk gjennom preseason uten en eneste seier. Hodgsons første offisielle kamp kom mot makedonske Rabotniki i en kvalifiseringskamp til Europaligaen. Og det luktet ikke akkurat gull av troppen Hodgson sendte ut på banen i Skopje, men det var ikke hans feil. Cavalieri, Kelly, Skertel, Kyrgiakos, Agger, Aquilani, Lucas, Bering, Amio, Ngog, Jovanovic. Det var alle spillere som hadde blitt hentet inn før Hodgson kom gjennom døra på Melwood. Noen av lagets største stjerner var ikke tilgjengelige, da de fortsatt befant seg på banene i Sør-Afrika, eller tok seg en velfortjent fotballferie. Likevel ble det 2-0-seier og en drømmestart for Hodgson. I returkampen på Anfield var det glissende tribuner, men Liverpool leverte nok en gang til en 2-0-seier. Da overgangsvinduet ble lukket den sommeren, hadde 8 spillere kommet til. Det var allerede forhandlet avtaler med Milan Jovanovic, Danny Wilson og John Joe Shelby. Hodgsons første signering var Joe Cole gratis fra Chelsea, og ingen kan vel klandres for å ha vært litt begeistret for at Cole sluttet seg til troppen. London-mannen hadde bare et par måneder tidligere vunnet serien og FA-cupen med Chelsea. Samtidig hadde det vært mye usikkerhet rundt fremtiden til Steven Gerrard, men etter et møte med sin nye manager bestemte kapteinen seg for å bli værende. I tillegg til Cole hentet Hodgson også inn Christian Paulsen, Paul Konchesky, Brad Jones og Raúl Meireles til Merseyside den sommeren. En annen stor seier kom da Fernando Torres ble værende, men Javier Mascherano var det verre med. Det hadde lenge ryktes at han ønsket seg bort, og han kastet bensin på bålet da han innrømmet at familien mistrivdes på Merseyside. De klarte ikke å finne seg til rette, og tilbrakte stort sett all tid innenfor husets 4 vegger. I slutten av juli bekreftet Hodgson at Mascherano ville vekk, men midtbanespilleren var i Liverpools startoppstilling i sesongens første ligakamp mot Arsenal på Anfield. Da de røde møtte Manchester City uken etter, var det uten argentineren. Han hadde latt seg distrahere av interessen fra Barcelona, sa Hodgson, som innrømmet at han ikke visste hvor Mascherano befant seg. Mascherano husket det hele litt annerledes. I et intervju med The Times 3 år senere fortalte han at han hadde nektet å spille. Liverpool tapte 3-0 i hans fravær, og noen dager senere var overgangen til Barcelona klar. The hammering we get at Manchester City, which I think is just a second league game. There was this, we went back, we played 4-4-2, and they tore us to shreds, they absolutely murdered us. And it was crystal clear when you saw the team were going to get murdered. We're going to get murdered, and then we got murdered. And it wasn't a 3-0 where it's 1-0 for 75 and you're pushing and you're actually playing some quite good stuff. We were absolutely outclassed, 3-0 flattered us, not Manchester City. And you just knew then that this fella and what he was about was never going to be good enough. Never going to be able to do it, never going to understand the scope of it. And the flip side of it was the number of people, and the sort of great example for this one, because it was an away game, most Liverpool supporters couldn't go, which is the case for all games, it's worth pointing out, but because it was an away game, and then you've got Andy Gray on Sky saying it's great to see Liverpool back to 4-4-2, and a lot of this stuff was proxy wars, as I say, and so what immediately happens here is that Hodgson's a dickhead, and he's the sort of dickhead that Andy Gray loves, and there's that moment when you're just going, this fella, this can't happen, this can't go on, this can't be allowed. Liverpool vant kun 1 av sine 8 første ligakamper i 2010-2011. September var bekmørk. Det ble 3-2-tap på Old Trafford. Etter kampen anklaget Alex Ferguson Fernando Torres for å overspille. Liverpools supportere raste mot Ferguson, men Hodgson nektet å kommentere situasjonen. Sir Alex har lov til å mene det han vil, og jeg kommer ikke til å stå her og si at jeg er enig eller uenig, sa han. At han ikke ville forsvare spillerens ære gjorde supporterne rasende. 5 dager senere tok han bladet fra munnen. Alex er en god venn av meg, sa Hodgson. Og det var definitivt ikke de ordene supporterne ville høre. Jo da, han forsvarte også Torres, men supporterne mente det kom 5 dager for sent. I september ble også Liverpool slått ut av ligacupen av League 2-laget Northampton. And Borsman in front of the cop end to make himself a Northampton hero. There you go. It's a horrible night for Liverpool. It's an embarrassing night for Liverpool. De er en formidabel motstander, hadde Hodgson sagt om laget fra East Midlands. Bare 22.577 tilskuere var til stede på Anfield den kvelden for å se laget karre seg til straffesparkkonkurranse
hvor de registrerte sitt første tap noensinne mot et lag på 4. nivå i engelsk fotball. Jeg utrolig skuffet over at laget jeg la min lit til ikke tilbakebetalte den tilliten, sa Hodgson til pressen etter at ydmykelsen var et faktum. 3 dager etter tapet mot Northampton møtte Liverpool Sunderland på Anfield. Protesten hjelper ikke situasjonen, men det er noe jeg har måttet leve med siden jeg kom til klubben, sa han til pressen i forkant av kampen mot Sunderland, hvor det var varslet nok en protestaksjon mot eierne. Liverpool var heldige som klarte uavgjort. Og så ble det 2-1-tap mot Blackpool på Anfield, hvor jeg så flere barn hylgråte på vei ut av stadion. Jeg hadde lyst til å gjøre det samme, for Liverpool lå på nedrykksplass i oktober. Samtidig som spillerne leverte umotiverte forestillinger på banen, skjedde det mye i kulissene. Før sommeren hadde det som sagt blitt klart at Hicks og Gillette var villige til å selge, men Hicks ville ikke gi seg med det første. Han fortsatte å lete etter nye refinansieringsmuligheter, men det var ikke fordi han var desperat etter å ha eierskap i klubben. Grunnen til at han søkte refinansiering var for å få 2 nye år på seg til å finne en ny kjøper som var villig til å betale prisen som han ville ha. Da supporterne fikk nyss om at Hicks var på nippet til å inngå en avtale om å låne penger av Blackstone GSO til å betale gjelden, aksjonerte de. 14 000 e-mailer fant innboksene til Blackstone-ansatte. I e-mailene stod det blant annet at hvis Blackstone Group, GSO Capital Partners slår seg sammen med Tom Hicks i å voldta og plyndre Liverpool Football Club, vil dere få en veldig mektig fiende. Dere har blitt advart. Dagen etter e-postkampanjen gikk det rykter om at Blackstone hadde trukket seg. En supporter hadde klart å få tak i nummeret til en som satt høyt oppe i Blackstone-systemet, som han ringte for å få bekreftelse. Michael Whitman tok ikke telefonen, så supporteren la igjen en melding på svareren hans. Please leave a message after the tone. Hvis du ikke ringer meg tilbake, så kommer jeg til å dele din kontaktinformasjon på alle Liverpool-forumer. Han ringte tilbake. Vi har tatt lidenskapen og engasjementet til Liverpool-supportere til etterretning, og jeg ønsker dere alt godt med kampanjen deres, sa Whitman da han bekreftet at det ikke var noen penger å hente hos Blackstone Group. De 14 000 e-postene hadde krasjet hele systemet til investeringsselskapet. Høsten 2010 satt nok de fleste Liverpool-supportere og spillere spent og ventet på nyheter. Kunne klubben faktisk likvideres? I don't know if Liverpool would have ceased to exist, and I think it's important not to necessarily overstate the idea that the club could have literally disappeared. But I think that there was a mortal threat to the idea of Liverpool being one of the top teams in English football. That even within the context of, put the Klopp stuff aside, that even within the context of Liverpool being in and around the top 4, top 6 picture, not necessarily the idea of challenging for major honours every single year, but that bit was under threat. And that bit was quite significantly under threat. And you get to see the extent to which it's under threat by virtue of what actually happens from 08-09 to 09-10. I think there's obviously a couple of injuries in there. I think there's a bit of bad luck in there. I think the manager's head was burnt out a bit in amongst it all. I think a couple of players' heads were burnt out with it all. But I think what you actually see is that's a team that's in genuine decline. And it's a team that's and a club that's in genuine decline with the sacking of Benitez, the appointment of Hodgson, and then the nature of the business that Hodgson is left to do. This is all stuff that puts the club in genuine decline in comparison to every single one of its major rivals, and you can arguably draw a few parallels to what happens to Everton as the 80s move into the 90s, to be frank. And what happens is that I don't think it was ever an informed thing, but Liverpool supporters rightly rebelled against it. Royal Bank of Scotland hadde gitt klubben en frist på å betale tilbake et lån på 280 millioner pund innen 15. oktober. Hvis ikke lånet ble betalt tilbake, så risikerte klubben å bli satt i administrasjon, noe som ville resultere i at Premier League trakk dem 9 poeng. Det var oktober, Liverpool hadde bare 6 poeng. De risikerte altså å stå med minus 3 poeng. Det er vilt å tenke på den dag i dag. Men den måneden ble det kjent at en seriøs kjøper hadde kommet på banen. Nok en gang var det snakk om amerikanere, og noen var nok skeptiske, men de fleste var bare gira på å få Hicks og Gillette ut av styrerommet
og ønsker velkommen til Boston Red Sox-eier John W. Henry og hans New England Sports Ventures, som de het på den tiden. På klubbens hjemmeside kunne man lese dette den 5. oktober. Styret har mottatt 2 fremragende økonomiske tilbud om å kjøpe klubben, og det vil tilbakebetale all langsiktig gjeld. Et styremøte ble avholdt i dag for å gjennomgå disse forslagene og godkjenne et salg. Kort tid før møtet prøvde eierne, Tom Hicks og George Gillette, å fjerne administrerende direktør Christian Purslow og kommersiell direktør Ian Eyre fra styret, og forsøkte å erstatte dem med Mac Hicks og Laurie K. McCutcheon. Ved å fjerne Purslow og Eyre og sette inn Mac Hicks, som var Tom Hicks sønn, og Laurie K. McCutcheon, som var visepresident i Hicks Holding, ville Hicks og Gillette sitte med overtall i styret. Det var Hicks som sto bak det frekke trekket, og det øvrige styret var usikre på legaliteten, og valgte derfor å fortsette forhandlingene med NESV. En skriftlig avtale mellom styremedlemmene sa at kun Broughton hadde mulighet til å godkjenne forandringer i styret. I think it's a great pity that they've done this. I mean, this was frankly their last chance to leave Liverpool with their heads high. And it's a pity they've chosen to go this route. Sa Broughton til Sky Sports News. Part of the terms of me taking on the role, and I was appointed by Tom and George, was that they gave a written undertaking that only I could change the board. And they wrote that into the articles of the 2 companies. And this is Cop Football and Cop Holdings, the 2 holdings companies. They also gave a written undertaking. Both of these undertakings were to RBS, but they gave the written undertaking that they would not interfere and frustrate any reasonable sale. And this is frankly a flagrant abuse of those 2 written undertakings. Dagen etter kunngjorde klubben at de hadde godtatt budet fra NESV på 300 millioner pund. Budet ville slette all gjeld, men eierne ville ikke sitte igjen med $1 i overskudd. I stedet ville de miste pengene de hadde investert i klubben, som ble sagt å være på over 140 millioner pund. Men det var fortsatt ikke avklart hva som ville skje, da det som kjent hadde blitt gjort et forsøk på å endre styret. RBS tok disputten til retten for å forsøke å hindre amerikanerne i å endre styrestrukturen, som ville la dem stoppe salget av klubben. Den 12. oktober møttes partene i retten, men Hicks og Gillette var ikke til stede, de fulgte med fra USA. Rettssal 16 var full av Liverpool-supportere. Noen slapp ikke inn og sto med ørene presset mot døra. Bare få minutter inn i høringen innrømmet eiernes advokater at de hadde foretatt et kontraktbrudd da de forsøkte å velte styret. Men de mente likevel at de skulle få medhold da styret hadde handlet bak deres rygg og ikke vurdert andre tilbud som hadde kommet. Avgjørelsen i saken kom neste dag, og etter bare 40 minutter ble det dømt i RBS sitt favør. Hicks og Gillette måtte i tillegg betale flere 100 000 pund i saksomkostninger. Styret skulle ikke endres, og salget til NESV kunne derfor gå igjennom. Muligheten for å anke var der, men dommeren fortalte Hicks og Gillette at det ville være upassende. På gata utenfor Royal Court of Justice i London var det jubel og sang til ære for Martin Broughton og advokatene som hadde jobbet på RBS sin side. Absolutely elated. Very, very important day for our club. I'm elated. What's happened now, Christian? Will you sell the club to New York Venture? I have no idea. Men Hicks nektet å gi seg. Han hadde fått en begjæring fra en lokal domstol i Texas om at salget måtte stoppes midlertidig. Hicks hevdet at han hadde blitt utsatt for en episk svindel. Det betydde at partene nok en gang måtte tilbake i rettssalen, og der gikk Liverpool opp i en 2-1-ledelse. En domstol i Texas hadde ingen jurisdiksjon over det som skjedde i England. I et siste krampaktig forsøk på å skape litt mer faenskap, eller litt mer penger til seg selv, forsøkte Hicks å selge sin andel i klubben til Mill Financial, et amerikansk hedgefond som hadde tatt kontroll over eierandelen til Gillette et par måneder tidligere. Men det var for sent. Den helgen ble startet på best mulig vis, da det rett før fredag klokken 16 ble meldt at NESV, New England Sports Ventures, var nye eiere av Liverpool Football Club. Den store gjelden var slettet, og Liverpool risikerte ikke lenger å havne i bankens administrasjon eller å bli trukket i poeng. As every Liverpool fan knows, the most nerve-wracking way to win a match is in a penalty shootout. But in the end, as long as you get the right result, it's worth the wait. Got the right result. John? I am proud and humbled
We have a lot of work to do, and I can't tell you how happy I am that we finally got to this point. 2 dager senere var John Henry til stede på Goodison Park for å se Liverpool få juling av naboen. Everton på en 17. plass før oppgjøret sendte Liverpool ned på en 19. plass med sin 2-0-seier. Kun målforskjell holdt Liverpool over West Ham helt på bunnen av tabellen. 8 kamper var spilt, og Liverpool hadde fortsatt bare stusslige 6 poeng i potten. Going down, sang de blå supporterne, og syngingen fortsatte lenge etter kampslutt. Det var så høylytt fra puben Winslow Hotel at Roy Hodgson ba dem lukke vinduene på presserommet på andre siden av veien. Det er det beste vi har spilt hele sesongen, insisterte han. Å få et resultat her ville vært utopi, fortsatte han. A number of things happen, but one of the biggest issues isn't just that Liverpool are absolutely abject and actually only get beat 2-0 by Everton because David Moyes' Everton stopped playing. They're not front foot enough. They should humiliate us that day. They should beat us for 5. And Hodgson says after the match it would have been utopia to get a result here when, as could be immediately pointed out, the previous incumbent of his role used to go and win at Everton with 10 men. And we used to go and just treat Everton with absolute disdain. The idea that it was utopia to beat Everton, no, absolutely not. This is what we do. We beat Everton. It's part of our jobs. We just beat them. And that day, that performance, I remember people coming back who'd been to the away game and coming back and meeting us in town, and everyone was just, this fella is, and it was around that week that FSG had managed to secure control of the club. So I think there was a genuine desire just to say, this man, it would be best now if this man no longer managed this football club. And he doesn't go immediately after that game. There's an international break. You think he might get bulleted in the international break, and he doesn't. And they're desperate to try and ride him out, the ownership, because they wanted to make him, not because they thought he had a long-term future as Liverpool-manager, but because they wanted to try and make an informed choice as to who they actually wanted in the summer of would it be 2011 at that point? It would be 2011, yeah. In the summer of 2011, they wanted to try to really select their man at that moment, I think. So they're desperate to ride him out, but he can't stop being Roy Hodgson, and he can't improve the football, and he can't change the fact that increasingly he's got a dressing room full of people who to whom he makes no sense, and that there's a supporter base who are just genuinely sick of it, and sick of him, and he's become the last man standing, really, with the exception of Ian Ayre, of a regime that was despised by a lot of people who would now be called the sort of key or core influencers of the sport, of which I wasn't one, I hasten to add, by the way, but who would be seen as that, and that, you know, that the away crowd was a lot of that. The away crowd always informs the home crowd at Liverpool, as I think it does at most football clubs. So then the home crowd had no fondness for him, and simultaneously the results are poor, the performances are poor, and everything that he does and says and the way in which he carries himself has been and continues to be poor. Liverpool-supportere måtte gå med halen mellom beina vekk fra Goodison Park den ettermiddagen, ettertrykkelig påminnet om hvor mye sportslig jobb som fortsatt måtte til for å løfte laget. Men utenfor banen var ting altså på vei i riktig retning. Kanskje burde de nye eierne sørget for en helt clean start og gitt Hodgson fyken med en gang, men det ville de ikke. De ville ikke gjøre noe forhastet. De ville undersøke markedet. En bedre sportslig periode fulgte etter Everton-tapet. Liverpool vant 3 kamper på rad, inkludert en 2-0-seier over regjerende serievinner Chelsea på Anfield. I dag var en stor seier, fordi vi har ikke vunnet mer enn 1 gang på bortebane i hele 2010, sa Hodgson om en 1-0-seier over Bolton i slutten av oktober. Tre seire var det som skulle til for å ta et kjempebyks på tabellen, opp til en 9. plass. Det må også nevnes at Liverpool var ganske stabile i Europa. Hodgson tappte ikke en eneste av sine 10 kamper i Europa. Liverpool avanserte fra gruppespillet på topp foran Napoli, Steaua Bucuresti og Utrecht. You know, right now he's demonstrated himself to be a perfectly adequate Crystal Palace manager. I think Crystal Palace need to move past him now, quite soon. But he's a perfectly adequate Crystal Palace manager. Supporters of West Bromwich Albion and Fulham speak of him with genuine fondness. Because if your ambition is finishing 7th or 8th and getting a cup run, then he can deliver finishing 7th or 8th, or could deliver finishing 7th and 8th and getting a cup run back then. The entire problem with Roy Hodgson is that he is a man who is completely defined
by the ceiling of his own ambitions and capabilities, and that is, in a sense, firstly he's made a very good living and had a very good life out of all of this. So you've got to bear that in mind. And a lot of this isn't that he's in some way, shape, or form inherently bad as a person or anything like that. And I think it's important to frame that as well. That this isn't that his character is part of this, but this doesn't say that he's got a dreadful character. He's almost certainly better company than a hell of a lot of more successful football managers conceivably. He ultimately wasn't able to lead Liverpool Football Club at what was, and I think this is important, and this is where I do actually, when I think about it, feel sorry for him. What was a really low moment. Like, Liverpool didn't just need a quite good Liverpool manager, they arguably needed one of the great ones to follow Benitez. Part of the reason why when Kenny comes in, because he's in amongst the greatest of the Liverpool managers and greatest of the Liverpool people, and he's responded to the way in which he is just sheer fucking relief. It's that straightforward, and I think that remains the thing, that what we actually needed. We were broken, we were done in, we were exhausted by the time Hodgson gets appointed. At the point at which he's got sacked, we are more done in, more broken and more exhausted, don't get me wrong, but it would have been tough for anyone in that position, with that framework and with that financial crisis, to be able to plot a pathway right the way through this. And there's some stuff that Hodgson does that, he's supposedly, let's remember, Christian Perslow had his list of players he wanted to get shut of, and on that list was Lucas Leiva. And Hodgson says no, because he watches Lucas in training and he backs him. It's worth remembering that, just from the point of view of the fact that this is the madness he was walking into. We shouldn't get to describe what happens to Benitez and the madness of it all, and then say, but it was dead easy for Roy, but he just made a mess of it. No, that's utterly ridiculous. He comes in, and it would have taken, as I say, someone with remarkable skills to be able to just do all right, and he doesn't have remarkable skills. He's just all right, and he's good at being all right, and he's good at making football teams all right, and he's good at fixing football teams where it's not going quite to plan. What he's not good at doing is finding potential greatness and developing it. I november og desember tok Liverpool stadig ett skritt frem og to tilbake. Den 29. desember ble det tap på Anfield mot bunnlaget Wolves. 0-0 hadde vært et bra resultat for oss, sa Hodgson, som ikke var spesielt fornøyd med supporterne som buet på slutten av kampen. Helt siden jeg kom hit har den kjente Anfield-atmosfæren uteblitt. Well, I'm disappointed in that, and I certainly regret if I've offended them in any way. It was no way meant to be an offensive comment from my part. In fact, it was a purely defensive comment, and I went on to say that whilst describing my situation as not being able, or not having been able, unfortunately, to win them over by the performances, I was taking responsibility, quite prepared to accept it on the chin that I would be the one in the firing line for the team's poor performance, and that I fully understood and empathised and sympathised with them. So I'm very disappointed if that's been changed into me attacking the fans. There's no way I would want to do that. Og Roy Hodgson kom til Liverpool da arbeidsforholdene var tilnærmet uutholdelige. Men det var ingen tvil om at Roy Hodgson var for Roy Hodgson for et lag som Liverpool. Liverpool reiste til Ewood Park for å møte Blackburn den 5. januar. For første gang på lenge hadde ikke Liverpool klart å selge ut bortebillettene i en Premier League-kamp. Men The Travelling Cup var fortsatt ganske høylytte. Hodgson for England, sacked in the morning, sang de. Blackburn vant 3-1, og Roy Hodgsons Liverpool kunne bekrefte den verste ligastarten for de røde siden 1953. Liverpool hadde blitt tildelt et straffespark i det 86. minutt, som kaptein Steven Gerrard blåste over mål. Det var et helt ugjenkjennelig straffespark fra den vanligvis så trygge skytteren, og supporterne spekulerer i at han bommet med vilje for å tvinge frem en forandring i klubben. I sort of hope so, in that moment, like he just decided enough was enough. I'd like that to be true. You'll never, ever, ever, ever know. Stephen will never tell you. Never. And he'll never answer it honestly. And if you put him on the spot and said you've got to answer, he'd say that he didn't. It's such a spectacular miss that it's worthy of reflection. It's worth pointing out that, Stephen's always the most interesting man in the room. He's always for instance, the first game under Kenny at Old Trafford in the Cup, he gets himself sent off. It's like he's thrown himself into absolutely everything. Like he feels as though he's released, but he's released to the point that he gets himself sent off. People who
characterised Gerrard as, or have done in the past, as a little bland and a little boring, are very much missing the fact that there is a significant broiling personality beneath him, and a genuine roving intellect, I think it's fair to say, and I think that's something that's become clearer the last sort of 10 years, not the 10 years prior to him missing that penalty. But I think it's clear to me that, you know, that Gerrard wanted there to be change, but also at that point in his career, Steven Gerrard's 30 years old, is he? 30, 31? He wasn't going to put up with the idea of playing for Liverpool and having them be wholly mediocre for any long stretch of time. He was a man who was in a hurry. He had a league to win and he doesn't win it in the end. You know, he wasn't going to put up with that. So whether or not he does or doesn't miss the penalty, whilst I'd love to know the absolute answer to it, the thing I would say about it is that if you think that we were unhappy with Liverpool being absolutely abject, Steven Gerrard would have been twice as unhappy. Den 8. januar kom bekreftelsen. Roy Hodgson var ferdig i Liverpool Football Club. In kom King Kenny. People were unbelievably elated. It's hard to put into words. The elation was staggering, to be honest with you. Like, phone calls, everyone was ringing each other up. People arranged to meet. We went out. That Hodgson had gone, and that Dalglish was in was just spectacular. People were genuinely delighted, because it did feel, and this is why there's part of this which is unfair on Roy Hodgson, and it's allowed to be said that it was unfair on Roy Hodgson, but it did feel as though it was the end of the Hicks and Gillette stuff.